Har du trenet mye? Ja, passe. Hva mål i dag? Nei, vi skal først ikke fullføre, og så har vi noen tider vi tenker vi skal inn under. Så det blir spennende å se hva vi klarer. Da kan alle med 100 nummer, 100 og oppover, stille til start. Da er sykkeløpet i gang med. Hvor langt er det? Vi har lengste 4 mil, og så har vi 20 kilometer, 10 kilometer og 5 kilometer. Hei, vi er Åsplassen. Vi er studentkorpset ved Norges Miljø- og Biovitenskapelige Universitet, NMBU, universitetet på Ås. Og vi spiller og har det masse gøy sammen, og har blitt invitert til å komme og spille her på Riddardagene. Det har vi gjort før også, og vi synes det er kjempekjekt. Kan dere synge også? Nei, men vi gjør det. Ja, det vi har på oss er rustninger som er typiske for slutten av 1300-tallet. Det kjennetegnes ved at det er store plater, men at man fortsatt har litt sånn ringbrill i stedet her. Hva er det du har som mål i dag, Trine? Nei, det er jo bare å kose oss. Ja. Hilde, har du trenet mye? Ja. Hvor langt har du syklet i sommer? 10. Hvor er du bor hen? Ta veien etter nå. Ha god tur, da. Ja, takk. Hvor har du bor, Mathias? Førde i Sogn og Fjordane. Har du syklet mye i sommer, eller? Ja, litt. Men det er ikke sykkel som er favoritten din. Hva er hobbyen din der? Alpin. Bendik. Bendik, hvor er du kommet fra? Oslo. Har du trenet mye i år, eller? Ja. Han gamle mann du har bak deg, hva har du med han for? Det er pappaen min. Som jeg har låst styret, og så pappa har styret meg. Det blir gøy. Kjempegøy å se hvordan det går an. Også. Ja, den er brukelig å ha med seg, altså. Ja. Sykling tar mye tid. Ja, det gjør det. Altså, dette er ikke lek. Dette er alvor. Så vi begynner jo... I hvert fall når Tour de France drar i gang og sitter hver eneste dag foran TV. Og så har det jo vært Tour of Norway og Arctic Race. Så det er et minimum av den teoretiske skoleringen i tillegg til all den praktiske treningen som vi er ute på da. Har du trenet mye? Ja, det er jo hoppstart nå. Blir det varmt i dag, Max? Ja. Har dere trenet mye? Blir det for varmt i dag, tror du, eller kommer du gjennom løypa? Mamma, har du lagt grunnformen inne så du henger med? Jeg håper det. Tror det skal gå bra. Er du veldig sliten? Litt sliten, jeg er veldig sliten. Når du begynte å kjøre på slutten, da visste jeg ikke hvordan jeg skulle klare å henge med. 4 mil? 4 mil, det er langt. Grusomt? Ja. Når var det hardest å sykle der ute i dag, synes du? Sist oppover i bakkene. Men du har ikke syklet så mye sammen, det har vært mye løping på deg også. Løping, ja. Og padling? Og padling, ja. Mest padling. Hvordan gikk det padlinga borte i Amerika da? Fint. Var det moro? Ja. Jeg kom i finalen på fjerdeplass. I Special Olympics? Special Olympics, ja. Da gleder vi oss til morgenen når det blir seiling da, Mai. Ja. Seiling? Peiling på seiling. Ja, Hans. Du har vært med noen år i Ridderen og Ridderdagene. Ja. Det er bra mange ord, jeg vet. Hvor voksen er du blitt? Jeg var 82 først, ja.
Du jobbet tett med Erling. Hva tror du han hadde sagt hvis det var så mye folk i Tunasis? Ja, da tror jeg han hadde blitt helt overrasket. Og hva han hadde sagt, det er ikke godt å si. Men at han hadde sagt et eller annet, det er helt sikkert. Hva har du å si når du ser så mye unger og så mye unge folk? Det er jo helt utrolig. Og dessuten så har jeg jo drevet med mye barneidrett selv, da, så jeg synes det er helt fint. Jeg synes det. Og hva er det du skal gjøre under idragene på Storedal? Jobben min det er egentlig å sørge for parkeringsvakter og være med å avvikle transporten. Det er jobben min her. Og du gleder deg? Ja, det liker moro hver gang. Jeg har jo så vært med her helt fra første start sammen med Erling, da. Med Agnes, ja. Unnskyld at jeg forstyrrer Sven Olav, men du knekta han her i Valdresen? Ja, jeg vet ikke om jeg knekte den direkte, men han ble i hvert fall litt heseblesende hånda på slutten, merket jeg. Ja, du kjente han. Han hang ikke helt med? Nei, det var tyngre å trå på slutten. For den som sitter bak. Bjørnar, har du trenet mye, eller? Det har blitt et par mil i sommer, men dette her var imponerende og utrolig gøy. Første gang på tandem for oss begge, og jeg må si takket være Svein Olav som er godt trent fra før, så var han med og dro meg gjennom den løypa her veldig bra. Hvordan var løpet? Fint! Har dere trenet mye, eller? Nei, ikke veldig mye. Bitterlite grann. Tor Husov, hvordan tror du han hadde klart kjappi her? Bra. Bra. Han hadde ikke hatt sjans. Det var veldig gøy. Jeg trodde ikke vi hadde kommet halvveis en gang da vi skulle snu. Han der du hadde med deg, var det noe tak i den? Ja, han jobber som bare den. Motiverer og styrer på han. Hugo, du er snill med jentene, sykler og trår i. Ja, jeg liker jenter, vet du. Det har alltid vært hyggelig, og så er det så hyggelig med det selskapet. Hun er jo blid hele tiden, og alltid positiv. Jeg spør jo hvordan det går. Ja, det går bra. Jeg klarer vi å trå på litt til? Ja, jeg orker nok litt til. Jeg er ikke død enda. Og på slutten her så ga vi jern opp siste bakken, og hun, nå orker jeg snart ikke mer. Men du klarte det helt i mål. Helt supert. Da er håret på plass, og du har kommet til mål. Takk. Hvordan var det å sykle? Bra. Hang av med, eller? Ja. Ble du sliten nå? Ja, ble jo det. Mye opp og ned, så... Skal du være med neste år? Ja. Jeg er med hvert år. Sofie. Cornelia. Cornelia, hvordan var det å sykle? Gøy. Ble du sliten, eller? Litt. Men du, nå skal vi snakke om noe helt annet enn sykkel og sånt. Var det noen kjekke gutter her ute? Nei. Da har vi nummer 3 på vei. Snakker jeg sant? Nei. Der har vi guttene som kom til mål i full fart. Hvordan nå løper? Hallo på teppa. Ja, Morten har aldri syklet så langt, så han syklet kjempebra. Han var veldig flink, og han syklet nesten fra meg. Og mamma vet ikke hvor bleia er, rett og slett. Ja, så har vi gjort 20 kilometer. Det var en kjempe tur. Det var veldig flott vær, og sammen med min kjærest. Det kan ikke være bedre. Mikael Gomes Raidel. Du holder styr på alle. Ja, prøver i hvert fall. Jeg kan jo lese, da. Kjenner jo ikke alle, men det er jo klart en god del kjente her også fra tidligere år i ridderenne og ridderitte. Selma, dette var moro. Var det tungt å sykle, eller? Hvor langt har du syklet, tror du? Har du trenet mye før, eller? Jo, det kan svare. Jo. Men du, han gamle mann du hadde med deg, klarte han å løpe så fort hele veien, eller? Hva mer, tror jeg.